Santana. Dick set, bitch. You know. Bare kødda. Velkommen SamTV. Velkommen til min krib. Skal sjekke ut place jeg lever. Det her er gangen. Jeg bare elsker tapeten. Jævlig bra. Fly min i my living room, da. Sjekk ut her. Place. Trampoline midt i stua. Jeg kan ikke hoppe akkurat med alt stasje. Ta nærmere kikk. Her er det fett speil. Man må alltid ha peis. Peis er det stua handler om. Det handler om. Yo, sjekk ut det. Min nye shoppnummers boks-TV. Følg med rosa PlayStation og dansematte. Sjekk ut taket. Rosetter. West side. Sjekk ut her da. Seng. Ja, slapp. Sjekk ut her. Dette speilet. Laget for lenge siden. 24 karat gull. Følte det riktig. Barnearbeideren min i Sverige laget det til meg. De elsker meg. Se her, jeg har også litt gammeldags stoler. De lagde disse også. Selvfølgelig, jeg er elsket. Kom da, så går vi og sjekker ut kjøkkenet. Det er bare midlertidig, siden det andre pusses opp da. Her, dette er det jeg liker best med hele kjøkkenet, den der. Magnetplanse, det er magisk. Veldig fett. Som alle må, her på Crib, så må vi alle vise kjøleskapet, så ta den opp. Se her, her er min favoritting. Hjemmebrent alkohol. 95% ren alkohol. Her har vi jus, som alle andre bruker, og sojamelk, melkeallergi. Her har jeg sånn vitaminer. Det er veldig viktig på helsa mi. Jeg røker morskjønner. Som alle andre har, har vi hvitløksmør. Det er liksom alt som kjører. Abbasil. Det er det beste. Dette er my room, mora til dere. Her sover jeg om natta. Spas! Sjekk ut dette. Spas, egen Mac-computer. 2 år gammel eller noe. Spas. Kom nærmere. Her er senga mi. Ja, jeg sover med skateboard. Skjønnheten min. Kaffen er det viktigste i livet mitt. Viktigste. Sjekk ut her. Her er det sjekk når vi prøver.